Visste du at du har en hemmelig knapp på skjermen i Windows 10 som er helt skjult, som ligger på skrivebordet, men som du ikke kan se? Følg med, så skal du få se hva den skjulte knappen gjør. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Microsoft har klart å skjule en knapp så godt i Windows 10 at den knapt synes på skjermen. Selv om den ligger på menylinjen rett foran deg hver eneste dag. Så hva gjør denne knappen? Følg med og se. Bak knappen skjuler det seg en smart og enkel funksjon som rydder opp på skrivebordet ditt. Og finner du så denne knappen? Den ligger skjult her. Ja, her, helt nede til høyre. Ser du den? Ved siden av varslingsikonet, den tynne lille streken her. Trykker du på den, vil alt rotet på skjermen, alle vinduer, programmer og nettleserfaner som du har synlig på skrivebordet, bli minimert. Praktisk, ikke sant? Husk at du kan få til den nesten samme funksjonen bare ved å riste på vinduet, så legger du ned alle de andre applikasjonene på skjermen. Også en smart funksjon. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset, så abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.